Og med å si ved meg at jeg vet King James tryggvande vi legger åt sola er 3,5 sola av reformasjonen. Det vil si King James only. Jo, takk. Takk for det. Takk for det. Thank you for that word of testimony. Hadde åndsens kom. At vi halta vi til røyne bøyblene. At vi halta vi til røyne masoretiska teksten i Gamla testamentet og Textus Receptus i Nya testamentet. Og halda vi fast vid til bøysene som vi vet er god til å give under røyn, og takk onka falska i stedet for henne, det ikke noe skam. Det samme gjør det tør, Luther, og Calvin, og Theodor Beza, John Knox, og King James tog gjerne. Folk tåler bare ikke det, at vi sier at vi tar en perfekta bibel. Tog vil jeg alltid ha progressivitet. Nå vi omgående komna mal. Nu er det nu skulle vi for å gjøre det. Nu skal det være. Til nå ikke bibel kom ut. Det allar samlar at du får kjærsta grunntarlænen. Merkel der da. Men det der. Så kommer øyne ut som kallar seg New King James. Hon ikke King James. Hon var ikke fra til rette teksten i Nya testamentet i 1200 støven. Hon hoppar fra Textus Receptus iver i den kritiska teksten i 1200 støven. Tar her ikke nok sannføring til å standa ved rette teksten en gang. Men om det så du gjørst det, så har jeg ikke vært lukket gav som King James allikevel. Nei. Det kommer omkant og er bedre bibel enn King James. Aldri. Omkant og. The 5 solas are sola scriptura, scripture alone. The Bible alone is our highest authority. Yeah. Men så skal du vite hva Bibelen Ta visste reformatørene. Ta visste Erasmus, hvor tekstus vært her natte. Ta visste Theodor Beza, Robert Stefanus. Ja, og Valera. Elsevier-brøverne. Ta visste alle hvor tekstus vært her natte. Alle reformasjonsbibelene var gjort der etter til masoretiska teksten, Gamla testamentet, og Textus Receptus, Nya testamentet. Ongen. Og den katolikkene gjør du alexandriska bibler. Og nå alt færre bort fra den rette teksten under den katolska teksten. Det til tikkere skam. Det første punktet sola scriptura, så måste du vite hvor skriften Du må kjenne en satt kopi av skriften fra en falskund, og det gjør det ikke en gang. Det kunne ikke en gang standa å vise 5 punkter her. Det er ikke en gang en bibel. Ja. Sola fide, det merker faith alone. We are saved through faith alone in Jesus Christ. Sola gratia, grace alone. We are saved by the grace of God alone. Solus Christus, Christ alone. Jesus Christ alone is our Lord, Savior, and King. Nummer 5. Soli Deo Gloria, to the glory of God alone. We live for the glory of God alone. Det som jeg sier der, til det tar som gjør disse 5 punktene her, tar brukt og bibler som kunne søyestettlast ved King James, og tar vrek av alexandriske manuskripter. Tar der sjau deg, så vrek av deg. Erasmus han vreka i Vatikanus,
Hon blev bjöa att bruka att få veta vad stod här han är hukt ut. Han visste vad det var, han visste vad det var fra, han vräkade det totalt, han brukte ångan läshott ur här. Han brukte bära texter från röttestövnen, av till röttefamiljerna, som hade en allutande sövo. Allutande sövo. Ja. Halleluja. Og det er et spott, altså. Og det er et spott. Ikke vita sårt. Sars du, sommer menn og det er textus receptus only. Til en fellesskaper som heter Dean Burgon Society. Til sånne lærte menn som du har grikst og hebraist, tar halda fast vid tar natta teksten, og tar halda årliga funder, tar snakka så larst, og så larst, så tar så lærte. Men sjalt tar mennene, tar de skulle bruka en enska bibel, så brukar de bara King James. Du tar vita til at hon den einaste som lydsnøkren. Hon den einaste som lydsnøkren. Og hvis det er Dean Burgon, som i Ashandro og Forsen at den kritiske teksten til Veskott og Horst var kommet ut, han vidgjørte den teksten, kritiserer han. Han skriver en bok som heter The Revision Revised. Altså revisionen revidera. Jeg har gitt bøkken, hun en 400 syr lenk. Han var en øyla lærter med over. Negv lærter enn Veskott og Horst. Veskott og Horst var for høytner drumpar. Høytner drumpar. Aufrelster. Det var han ikke. Dean Burgon. Iver over ikke. Han frelster med over. Og han varde den rette teksten, men han varde til enske bibelen. Han sier at vi har slett ikke bruk for noen ære bibel. Vi skulle holde fast ved det tradisjonelle bibelene. Det her var først år rønt. Every word was tested. Og det var funnet av være i ordan. Ja, så er vi glede King James only. Det er jeg. Det er ikke skam å være til. Det er ikke skam å være til. Hvis jeg bor i Tyskland fast, så har jeg brukt Luthersa bibel. Hvis jeg bor i Spania, så har jeg brukt Valera bibelna fra 1604. Hvis jeg bor i Frankrike, så har jeg brukt fransk og King James. Men nu bygger vi i Färjön och här har vi ett förska King James. Hon av till rätta texten. Men ta nitta mer och inte att ligga tosa grikst och hebraiskt. Det kan inte brukas. Det kan inte brukas. Jag har så en 2011 och just 100 av oss av inslöven här som jag bara har pratat ur förska King James. Och det har bara till. Det er bare til. Og det er en 1000 vidjande av mine 7 vikene. Ja. Og jeg kan ikke ut fra at de lusta. Det er så ikke det gjør. Jeg kan ikke ut fra at det er noen grunn for at de lusta. Og det kunne ikke alt være spottare, det kunne ikke alt være motstandare, det vet jeg vel. Jeg vet vel at det finnes nok så fitta folk i Färjön som vet disse ting. Jeg har hørt, eller snakka vi nok så nekva trontene, som i æra vis har vita av sånne tingene. Hørsta og vita det, ja.
Til nekka helt særlig ved King James-bibelen. Hon av en helt øren slæge, en helt øren kalibre. Det hon. Av en helt øren kalibre. Hon kan så justittlast vi allar reformationsbibelnar. Ta i Guds år blev endur rost. Ta i var forfattle, varst du. Øyla, mist, øyla katolst. Alt vera latuine. Ja, du forkjærsta teksten. Men så tar reformationen kom, nu finket tar rødt teksten her fra Grikkalandet, og rabbinaren. Prenttøkten var akkurat kommet fram i 1440. Det var for å prenta bøker, og i 1530 ble första masoretiska gamla testamentet prenta av hebraiskon, så tog under tog efter tog. Alltså första som var prenta som bok, du varsta. Det vill säga att öjne kvar kunde få händer av det. Annars var det bara ruttler, det var ringt att få fäter av. Det vill säga nu kunde du i öjne kvar i landet skaffa dig till och lära hebraiskt. Och det var det som du lärde och hagre lärstom, och det var hebraiskt och grekiskt. Det var lika som fronteren. Det var det högsta tar lärde. Och så börjar man att toja tar texterna, tar rätt texterna. Och den rätta texten blev tuttor till engst och över 100 år. Det gick 20 år så kom det inte bibel. 30 år nu inte bibel. Dun. King James är den kända engelska bibeln. Fra Wycliffe till King James är den kända bibeln. Ja. Så det stand vi utan näkra skam över över. Att är King James only, ja, det är det. Det vi dött lev. Och jag har spottat med vi ser att jag vet att funnit på ett nytt såla att utfrån reformationen. Det kunde se vad du vill, ja. Det lägger inte ju. Men jag vill faktiskt säga att sola scriptura det man väl sagt han så vet han röna bibeln. Sola scriptura märker det och i tog boir egentligen sola masoretiske texten, sola Benjaim gamla testamentet, sola textus receptus, sola Theodor Besa 1585. Och så ska man ha bibeln av sitt egna mål. Så må det være sola til han rette bibelen, og at du rette grunderlænen. Og igjen, New King James bedre, så bruker han det. Men jeg vet at hun ikke er. Og det jo tusenvis, hvis ikke 100.000 vis, av tryggvande folk kring allan heim som vet det samme som jeg. Angen bibel kommer nær nærmend King James bibelen. Ikke nær nærmend. Nå, så jeg vil si at man King James only, det et underpunkt under sola scriptura. Det et underpunkt. Sola scriptura, men altså, jeg har scriptura. Og det King James. Gjør så vel. Så spurningen ber det til at tog er noe som helst? Eller noe magisk vi griskon og hebraiskon? Er akkurat magisk vi tar imon? Akkurat even naturligt? Jeg vet vel, altså jeg finner ikke rettelig nek vi tekst etter håndene. Jeg vet vel at det bør til at her var en blæsujo skriva av øynene male, og hevd en person som do til male, fullkomlig til lyder, og som do et annet mal, fullkomlig til lyder, og en skrivande, hoksande mevor, som er Lysia sin tur. Vi sier Bibelna, han kjenner Bibelna.
han känner åren, han känner hva Bibelen talar om. Han kanskje lese i en så han var smadronker og medvur. Og så skal han tøya hendan teksten, øyna blæser jo, fra hesen malen her, i til sitt egna mal. Ber det til at gjøre til å fullkomme? Ja, det ber. Det var det. Så mye var det at det ber til å si åt ting og øyne male. Og skal du si at det samme og en øre male, så ber det faktisk alltid til. Alltid. Og manglar nekka ut i malene som du tog til, så kanst du læna det, du kan smuja det. Smuja det. Er det et årafedle, ja, så løyda du etter en årafedle som tid øye ut i malene som lyser det samme. Så nær som det er gjørligt. Og noe annet som er vøyt, det er at en tekst du kan være skriva over øyne male, og ta du tøyren til et annet mal, du kan rent faktisk gjøre det bedre. Bedre, for crying out loud. Hitt var godt, men du kan godt tøya øyt, og så blir det etterkanna og grått og edla og rønsa og skurga og etterhukt og rønsa. Sånn at det til sørst er bedre enn det som du tog etter. Trygg du edla øy. At det var et øynekvør. Og jeg har hørt til tar som leser grikst, tar sier til at grikst er ikke vekkursmål. Og tar vidt ikke en gang akkurat hvordan du vil gjøre. Her er det stumljau, her mangler akkurat vokaler eller et eller annet. Jeg har ikke ordentlig skille på det, men jeg har hørt det snakka. Og jeg har hørt det lyse, tar lyse det, tar jeg som til gjørt. Det er poetisk, er melodist. Klumpot, klassot og gjørt. Hoksa der til. Det malet som godlett Nya testamentet blev skrivet av. Men det var håndsmalet ta, altså. Men grikst, 2000 år gammalt grikst er ikke noe håndsmal i det. Det kan slett brukast. Det vil si at ta i engst som nu er håndsmalet, vær av sånn hakst og hatten, ta røste god skoleiser 4,5 menn, og han fann seg en frelstan, skotskan, trorskan kong, og gjør det han til kong i Stora Brettlandet, som var heimsveldet ta, og engst var av vedla ble heimsmale, og han fikk seg disse 4,5 mennene, og tar arbeid i 6 år, utfra til rette teksten, og grøyte og edla, og skurka, og rønsav, og her kom en bok ut, som er bedre enn frommalene. Og han kan enda brukast av hverjon palleba. Ja, jeg sier hun er bedre enn frommalene. Hvorst kvøy? Du det slett ikke. Hun gagna der ikke. Frommalene gagna der ikke. Og jeg heldur mer. Og stakkals vid hvis vi skulle færa rennande til omkring lardan, knokkråttan, vantrykvande mann, og spyrja han til dømme Strongs og Vines. Hvorsen er de personlige tryggvande? Vittløyter knokkråter lorstendar. Skriva bøker. Og definera av grisk og hebraiske årene. Slett ikke rett. Alt og hvert år skal skiljast i øyne hver givnum føre og i tog sammenhengen til det her stendur. Man brukar ikke alltid det samme året. Nei.
og nei. Lika så vust som tei og Israel i Gamla testamentet til lausu bara en røynan tekst, ta hadde en kopi av skriften til kunne lesa det her, og lika så vust som tei i Nutja testamentet hadde røyn kopier av Nutja testamentet, av de Nye testamentlige bøkene, som det lausu i her av griskon. Nu 2000 år gingen vi er fram, eller 1600 år ta. Og god feksar menn som dotto hese malene til luitar, og engst sjåan i øysene, og tar gjør du et perfekt, øyna perfekta tøying, av til retta teksten, øyna fer fyri allar. Og det er ikke gjørt om atur, det er pjøs ikke gjørt om atur. Vi kan ikke løyta, og bare, du varst, når for Guds åra koma vi da, lengst finnes det. Lengst finnes det, det er til av heimsmalen, som er heimsmalen i det, engst, og bøtjen løyte King James. Tangaua gamla King James. Tøyer er King James only, og det kan sleppa spotta meg til inntil dodge. Til det er bare en fjøver min hatt, det er ikke som nekka skam. Så det er det. That's my word of testimony, just well. Faktisk kjenner jeg angan som er King James only, som ikke øysen er stendur av reformasjonsgrundarlænen. Han kan øynukvør som er King James only, kan så stidlast vi Martin Luther, William Tyndale og tøyr. Det er gøt og prætkumenn. Det standa for reformasjonstrunne. Det aller flest har godt skila hva evangeliet er, akkurat hva det inneheldur, sjålt. Sjål chatten ut i. Ja. Men hes her moderna som vil jeg færa middelveien, det er røyna spenna tingene saman. Det er en ande i øyne her. Det er ikke Guds ande. Det var Guds ande som nødde Luther og tøyra færa ut ur katolske kyrkene. Kom jo ut ur henne folk mot. Og det er av Guds ande at til røyneskriften var hilna røynar, og til pervertera og færa til helvetes. Det er ikke av Guds ande at færa sni fundian fram og røyna blant alt saman, som hefur gjort vi New King James. King James er fullkomlig røyn, varst du. Stendur fullkomlig av reformasjonsgrundarlænen, og et annet, jeg kjenner ongan som er King James only, som ikke øyne er og i møte økumeniske rørslene. Vi er det 4 separasjon, totaler separasjon fra pavaskotjene. Anki vi tar gjerra. Det er ikke Guds kyrkja. Og til Lars Stenda drumpar som verger seg her moderne perversjoner, til standa sammen ved alle lorsnen, forsværa det, og ganga under allan lort for friskild. Ja, jeg vet det, jeg synes det vel. Jeg vet akkurat hva gang fyrir seg. Jeg vet akkurat hva tikra pastorer standa fyrir. Hva tar er i lag vi. Hva tar standa modell til. Jeg vet akkurat hva tar standa modell til. Og så spottar det med at du kan ikke være sammen med nøkron. Jeg kan så standa sammen med til røyneskriftene. Og jeg standa sammen med King James only tryggvant folk. De som har et problem til de som ikke gjør det. De stand ut i eurata. Jeg stand ikke ut i eurata.
Og jeg føler til at hver fer eller tai, og jeg blir hala over sånn her. Og så sitter man i omkring balti, og så sitter alt og brukar bare hist og pist, ankra bibli og anki skil, og anki pastorer her, hver myndelagen her, altså, det er alt flyter. Da fer det bare ut i kaos. Anki læra, det er bare alt vårt, det er bare alla meningar, vi skulle bare sitte og prate om tingene her, det er tøymi slett ikke. Jeg er ikke kommet å diskutere nekka som helst. Da jeg var ut sannløkan, så kan du fortelle det kun han. Jeg var ut sannløkan. Du må ikke sitte lust etter hver Per og Paul lufta sånn fagkunne meningen, det du må slett ikke lust etter. Jeg listner i Guds år igjen ta. Du må slett ikke. Jeg har slett ikke bruk for det. Nei. Det er ein gudslæra, ein bibelsk gudslæra, det er separasjon, etskilnaur. Gud sier det også ved Jeremia, han ber han skilja til fullkomna, til røyna fra tog som ikke vir i hei. Så skulle han atter tala for Gud. Jeremia var sånn møtfallen, han var sånn dragna av øyna for. God møtte jo så, sier vi han, om du atter skiler til diktargaua, til fullkomna, til røyna fra, skil sunter, hold fast vid til fullkomna, så ver du sterkur. Hatt av jeg smakka, og finnes jeg røynt, at det er jeg blanda alt sammen til alt tog forderv. Forderv. Nei. Kvært har vi King James bibeltryggvande at for å blanda tingene sammen til. Vi for å standa, halde av fram å standa vi enske King James og førske King James. Og vi får bare hitje etter tikkum gos til dragna. Nøkker få år fram etter, så det en pastor av økumeniske rørslene, og pastoren så at de kunne gjøre pøylagrunnsferie til Vatikanen om 2 år. Tar langt i bibelfellet vi katolska prester og lutherska prester som tås om himmaldrottning og liglapeter. Tar skita øksel mot øksel vid slukon og spennende arbeid for det spennende. Jeg vet det er et humbuk. Nei, hvis man blander alt sammen, så blir alt forderv. Det er nekka vi er sånn her vi surdodge. Ikke køyre surdodge i klumpen. Kjem nekka surdodge i klumpen, så blir alt. Det blir alt spilt. Det stender 4,5 om det. Ja, man skal støyde ut en vandan person ut ur møgnjøtene. Det gjør man ikke det, det har man ikke funnet på. Man støyde det salt av ut ur møgnjøtene. Ja, så bit. Tøy at han sier til at hvis man ikke gjør det, så sørger det alt dodgy, allan klumpen, alt breie, og ikke kan brukast. Alt blir spilt. Alt blir spilt. Ja. Nå som jeg har snakket om nå nylig, at King James Bibelen hever Guds fingramerk av seg. Det til at her kan alt kan bytast ved skjei. 35 hatta, 94 hatta, 36, 76, og 93, og ditt 120, 144. Jerusalem stender 144 ferier i Nya Testamentet, og i Textus Receptus, og i King James. Men manglar 3 ferier i
til kritiska teksten. Sonur Guds stendur 44 i Nya testamentet, men manglar øyna for i dalsatøying. Jeg vet ikke hvordan det vi Viktorsa. Jeg vet, vi visste at han manglar øyna for, og i ødlom for en øyna for, og i dalsabibel. Det kan ikke teka. Så at jeg vet at det her ta hese tingen atlan veien i djøknen oppa plås, ta vet det til at ta hon holdt her oppe. Og så vet det til, ja, men så det tegn til at hatt Guds bok. Hikk hatt Guds bok. Så vet det til, ja, men så alt annet øsne rundt. God vusta. Vi sunnum tale skjei merker at den ikke fullkommen. Hentan bøgen fullkommen. King James Bibelen fullkommen. Så vi halda fast vid henne. Ikke en gang inntil en loika fullkommen kommer til, hun kommer slett ikke. Hun kommer ikke. Nei, kommer omgang til. Gjør så vel. Og et annet som jeg vil si, det at ikke blevet King James only. Nu, det sørste årene. Heldur ikke jeg var King James only årene byrja jeg tog, ja. Det var det som fikk meg tog King James Bibelen. Ikke bare, altså, i atletet slett ikke, men Gud kallar meg. Jeg hørte en rødt om notten og sier at jeg skulle gjøre det. Plus til at Gud har sagt av meg i 12 år. Alt 2006 sier det av meg alle tøyene. At jeg skulle tøye King James. Og sjálvan det min sannføring, hon bare styrstna. Hon bare styrstna i Jøknes i åren her. Men det var tver bøker som jeg les i 2006. New Age Bible Versions og In Awe of Thy Word. Det på bøkene her. Fantastiska bøker. Altså, jeg måtte bare feisa fakta, altså. Her sa man moner i middelen, og jeg ble opp i sånn. Og så ble Gail Riplinger vi har snakket om at alle reformasjonsbibelene var av en øren tekster, og den teksten av Jesus negv mår, han negv hagri, altså negv røynare. Og det har ikke funnet på det, men det var handrit som lå til grunn for det, altså. Det har funnet handrit. Og det var en annan bølkur, og det er textus receptus. Og så snakkar han om den gamla danska, hon var av Tyskland, den gamla urslandska, så jeg får inn i Mariekirken og Kyrkjebø, den kvita kyrkjan som stend nere ved Kjekkvin, hon fra 1111. Her ligger en stor gvudbrandsbibel fra 1544 inni her, ligger oppi alt der nå. Jeg ble derfor inn her og lesa. Jeg var ferdig å kjenne etter håndene til kritiske, eller til versene som ble derfra, det var det. Og jeg hukte her. Det var sannhet, som hun sier. Så i 2008 så skaffet jeg meg en gamla danska fra 1604. Jeg tog tøyingen, hun prente jo 1804, men samme gjør til den gamla tøyingen. Og hun også lykka at det var jeg tog rettast lærne. Så King James Bibelen ikke ønsmødel. Så tjekk det opp for meg, vi har haft Guds år, alle Veststrømmen har haft Guds år, og så alt er blivet kidnappet, alt er blivet snutt. Og i 1801 vi at innføre en annan griskan tekst, hemmeligene, det varst. Og så sier man til iverordna, som fra hakst og myndeløkene av, hva det er det er ikke annars for. Jeg gjør meg ikke under myndeløkene, bare Guds års myndeløkene. Og jeg vet hva Guds år er. Sola scriptura, ja, så sannelig. Men jeg vet hva scriptura er til ikke alexandriskar mutilasjoner av Guds året.
Nei, det Textus Receptus. Tøtt fullkomliga til King James. Det skriptura. Og ja, og jeg sier sola skriptura. Og det likvi sola King James. Amen. Amen. Så at reformatørene var allir masoretiske teksteren only, og Textus Receptus only, tar kjento, tar røyno, skriptura fra skittnun, korrupteraun, skriftun. Tar brukte bæra ta røyno skriftuna. Og legg mest til at reformasjonen byrja i vi tøymon Luther, du veist. Luther og John Knox og tøymon. Og det sprøyte seg til alt i Europa, morla minne. Men reformasjonen enda i frukten av reformasjonen, hva var hon? King James-bibelen. Reformasjonen byrja i 1516, 31. oktober, ta nelte Luther gamle, ter 55 tesene av kyrkjedittene i Worms. Og i 1611, til herrens år, anno domini, ta kom frukten. Han var signa i avvøksteren av reformasjonen, King James i Bibelen. Ja, til frukten, den endelige frukten, da kan man si at jeg tar alltid i steg. Ta ikke med gudle fram til. Gudle. Ja. Så at det 5 sola, ja. Sola skriptura til nummer 8, ja. Ja, det rette grunderleg 4 skriptura. Men vi vil ikke enda lest og svansast i manuskripten. Enda lest skal det være så. Vær hatt han rett, bla, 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 bla. Nei. Øyne for det liut, og det var liut i King James. King James sørsta Bibelen, sørsta tøyingen av Bibelen, altså, hon standard fra frummalen til et nøytøyerligt mal til King James. Det jo alle vitande personer samter. Alle personer som har knottjen i ordan. Kanskje tøyn knokker ikke i ordan, da måste du takka der av. Det så tøyt problem. Men vi som vet bedre, vi vet sannløykan. Og ja, engst og førest jo nok som skild. Det jo 2 mål av bæg av vesturgermanskar at runnen av oldgermanskun ur oldgermanskun old vesturgermanskun kjemur norrønt kjemur opptjøkken Danmark opptjøkken norra vi kommer så fra norra vesturstrand Norrex vi tåsa vesturnorrønt esturnorrønt til svengst og dangst. Og hver kommer engst fra høvsaklige? Jo, det kommer fra angliskun og saksiskun. Anglia til England. Og hver kommer tar fra? Tyskland. Tyskland i Holland i her løy. Så engst runde av germanskun til norrønt øysene, så det renner saman. Og jeg har tåsa vi malfrøyngar, ordentlige malfrøyngar, tar sier til at løy år 800, så luktist gammalt engst og norrønt rattelig negv. Glopp i her i middelen, det var bare som i middelen førest og norsk til oksover til vårt. Det luktist så mye negv. Du kunne nesten snakka saman. Og hver sin malet. Men så det færre sunter.
Men det vil si at alle årene i botten og grunn, og i sin råd, og i sin definisjon, det runden av samme som råd og så gjerne. Og disse tingene har vi på et eller annet, på en eller annen måte skilfyr. Mot høyt rummet og altså. Ja, om ikke alltid høyt det, så og i ødelen for en hjärsta. Det kan jeg si der. I ødelen for en hjärsta. Ja. Og så tog man bare. Bup. 8 år av gengen. Så det alle årene tog, så det her, så hikker man etter tog. Fra vi førskom brillen, alle utsinter, det var atter. Ja. Og så til enda så kommer godlig ut. Så at det ikke bare King James only, FKJ only, enda. Masoretes Ben Chaim teksteren only. Textus Receptus Theodor Besa 1558 only. King James 611 only. FKJ only. Til alt en frukt av sola scriptura. Skal det bare fortelle der. Olvaratos. Sætjen tann at alle reformatørene som gjør det, sola åringene, og hver av det første sola scriptura. Hvis jeg tar kommer fram til det inn i det, så hadde du bare kjent vi King James-bibelene, som røyna og ratta. Altså, nå tås jeg ikke om malbord, jeg tås om teksttyper, det som stender i teksten. Tar du bare kjent vi King James-bibelene. Tar du hukt ned i NIV, NASB, ESV, Dahl og Victor. Det her, heter egyptiske korrupsjoner. Heter ikke trav i reformasjonene. Heter ikke ta grunderleie vi løtt, og hva det hadde gjørst, det viktner fra grunderleien. Kom i atter, hadde du sagt. Nå, så vidt King James only folk. Videre til øyneste som standa av sola grunderleien, ordentlige. Til første og viktigste punkten som sola scriptura. Vi standa her. Og tid som spotta, de standa ikke her. Gjør så vel.